Karoline. Og det er hjemme hos meg! Nå har vi krøpet oss inn i Sandefjord-draktene. Vi ser ut som parkeringsvakter. Men selv om vi har de fantastisk gode draktene på oss, så er det nok ikke det ordentlige Sandefjord-laget. For hva skjedde, Vibeke? Lotte skadet seg for lengre periode, så... Vi har fått inn to nye. Bettina og Madeleine, som egentlig er fra Akershus 2. Så med to nye supportere, så, nei, nye ryttere, så er vi på en måte Sandefjord med drakter, men ikke med lag. Men det er fortsatt et bra lag. Ja, det vil jeg si. Ja, ja. Sandefjord, vi elsker kake, men vi rekker ikke bake. Gul og grønne, det er vi, og nå skal vi ut og ri. Hei, Karen! Vi skulle bare si det at vi synes du er kjempeflink, og det er Vibeke også, og vi digger bloggene deres. Stor fan! Rytter fra Sandefjord, på gang dere. Og på gamestemmen i Norge så har vi minigames, hvor små og store kan være med, og det er for å rekruttere de inn i sporten, og det er også muligheter for å bestikke dommer, for dommeren i minigames, det er jo Karen. Der er starten med Det er så utrolig deilig, fordi nå begynner vi å komme tilbake til der vi var i fjor. Nemlig, nå ligger vi på toppen av resultatavsnittet, og bare stråler av glede. Så glad er vi! Vibeke Johansen, opp med armen, Karen Hauge på meg i skog. Det er ikke så veldig langt unna førsteplass. Og det er vårt store comeback på en måte i år, ettersom at vi bare har hengt i en B-finale de siste tre ukene. Så vi feirer med kake. Wow! Herlig!